Alle tar feil valg. Men denne tar alt for mange. Og siden ikke de ser andre løsninger, så begynner de med en pille. Og så enda en. Og før du vet ordet av det, har du gått dypere enn noensinne. Du utforsker på nye ting. Fordi akkurat der og da virker det som den eneste løsningen du har. Selv om du ikke liker det, tåler du enda litt mer. Og du vet det ikke er riktig, og du ikke burde. Men du får det bare ikke til å stoppe. Og før du vet ordet av det, er du på din aller siste sprøyte. Men så slukner det. Og det er for sent. Bry deg. Si nei til narkotika.